Velkommen. Her er Sondre, Håvard og Christian. Her er vår Let's Play-video. Så er jeg klar til å begynne. Ja vel, da begynner vi. Første mann til å finne en diamond, ja. Jeg kan engelsk, jeg også. Ja. Jeg vet ikke. For at jeg filmer. Nei, hører jeg Kristian, det er bare du som har trekt natt. Jeg har 500 opp. Tre under. Jeg har den spider, jeg begynner å bli redd. Ja, jeg vet, men vi snakker Minecraftsk. Ja. Ja. Vær så god, det er gratis. Nei. Ja, mobs, ja. Ja. Ja, det hørtes ut som mods. Ja. Man, stern. Nei, jeg vet, jeg har på lag switch. Det kommer du flygene, Christian. Jeg vet, det er gratis. Ja, du kom bare rett forbi. Jeg vet, jeg tror det er herlig. Oi, det var bra at jeg aldri har begynt på huset. Håvard, her er jeg. Ja, nå har jeg aldri begynt på å bygge. Ja, skal vi bo i lag da? Ja. Christian, hold kjeft. Christian, jeg banner deg. Nei, jeg har ikke noe vet å... Nei, vi har ikke noen regler inni oss, så klart. Jeg fikk apple. Christian, du livet. Hvor ble det? Det var det jeg sa, du hadde dårlig internett. Der ja, der har Håvard begynt med huset sitt. Ja. Skeleton, ha! Spring og hent! Hæ? Verb? Åja. Ja, du burde gjøre det, Sondre. Jeg skal hjelpe deg. Er din helt? Nei, du slo meg. Ikke faen til å spreng huset mitt. Kriper, ja. Jeg spiser apel. Du er så slem.
Når var det meg, tenkte jeg, Sondre? Håja! Nei, jeg dør! Det er gratis. Det legger til meg for at det er jeg som filmer det, vet du. Ja, hva? Rar. Hvordan fikk dere så mye ved? De lille oter. Det var det beste jeg kom på, sorry. Ja. Forbannet oter. Den som griefer meg blir griefet hardt på skolen. Det er veldig kjøst da. Episode? Ja. Så klart det er starten. Vi må jo få folk til å komme. Hvis det ikke er en start, så er det heller ikke en slutt. Sondre er død. That's how I roll. Nei. They see me rolling. Ja. Ja, det mersker jeg. Kristian? Var det du som tok tingene til Sondre? Sondre, det er det han. Dritt langt. Jeg fant dritt mange ting her. Jeg dør! Sondre, det er bak deg. Spider bak deg. Det var ikke Håvard som døde til Spider-Man, det var... Jo. Det var ikke Sondre som døde. Ja, jeg vet det. Nei! Noen sendte meg en melding på Skype akkurat mens jeg holdt på å filme. Hvem har sendt noe? Hvem har skylda? Kristin har skylda. Ja, Kristin var stolt. Ja, Kristin må være stolt. Hun er med på Minecraft-video. La Kristian etterpå. Jeg tror faktisk det. Kristian, you alive? Legger det nå? Ja, det var for at jeg åpnet Skypen. Hæ, jeg har ikke hatt fingeren din. Ja. Nei, han er faktisk på med noe. Ja. Jeg så egentlig det. Nei, men Kristin driver og sender meg melding. Jeg har creeper inn i huset mitt. Spreng. Det eksploderer for ditt. Jeg tror han altså fant
a new village. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg gjemmer meg i hvert fall inn i husene. Jeg gjemmer meg inn i et hus med folk. Sondre, hvorfor driver du å skrive med? Hva skulle det skje? Men nå må jeg finne rette veien tilbake. Den. Hei, Håvard, jeg kan ikke følge deg tilbake. Hvor er du? Ja, du står der. Men det ser ut som om det... Ja, det er... Ja, men hvem er det som driver og sender melding nå? Sondre, er det deg som dreper deg? Ja, det var Sondre. Sondre, jeg drept deg. Det, han sendte ikke melding til meg, han sendte melding til en gruppe. Jeg tok 3-6 i husspott. Nå får han bare holde seg utenfor. Ja, hvem var som sendte melding nå? Sondre, var det? Enda en melding! Nei, seriøy. Åh, jævla skeleton, jeg springer rundt i huset og låter som han ikke kan treffe meg. Sånn. Sondre, du må bare høyreklikk på den gruppa, og så trykke på skjul samtale. Hva folk vil med på Facebook nå? Nei, jeg gidder ikke å sjekke. Også... Hun driver å spamme bare for at... Ja. Prøve. Tydeligvis, for da får det ikke til. Der får jeg til... Nei, faen, fingrene. Hei, Sondre, jeg står opp med. Men da har vi totalt snakket i 3 kvarter. Gud, altså! Hva du gjør, Håvard? Du har alt med huset mitt! Stygt. Nei, jeg skal prøve å få fikse den bedre. Jeg skal laste ned bucket, så... Da får jeg ordentlig hvor fort den skal gå sånn selv. Så, det gjør vi i neste episode. Det skal være ferdig til da. Hva du gjør? Hva du vil, Håvard? Eller var det du som sa nå? Ja. Ja, fy faen, det må vi gjøre. Ja, men du trenger ikke navn det. Vi er helt på å lage video nå. Jeg vil høre selv når vi legger den ut på YouTube. Men skal vi se det nok for denne episoden? 3 kvarter. Det står noe så... Ja, 30 minutter ser vi.
Men vi kan se at den... Men vi kan se at det er ferdig for denne episoden, og så begynner vi på en i morgen. Nei, men da sier det sånn. Japp. Yep.